Finnen Tony Niemenen ble den første hopperen i verden over 200 meter uten fall i dag. Det har blitt 1994. Espen Bredesen er verdens beste hopper. Men det er det finske vidunderbarn Tony Nieminen som svever ned til landing på 203 meter i Planica. Samtlige verdensrekorder siden 1987 har blitt satt akkurat her.